Her på Spekservice tilbyr vi alltid flotte designerbriller til lave priser. Det har gjort at folk finner på historier om hvordan det vi får det til. Brillemagneter. Sannheten at god kvalitet ikke behøver å koste en liten formue. Derfor tilbyr vi akkurat nå to par flotte designerbriller fra bare 1395 kroner. Tilbudet gjelder til og med 5. desember.